Buddhismen er utbredt i Asia. De første århundrene etter Buddhas død ble læren hans tolket på flere ulike måter. Dette har resultert i at buddhismen består av flere ulike retninger. I buddhismen er det ingen gud, det er troen på menneskets egen evne til frigjøring som står sentralt. Vi skal nå se på hvordan de materielle og estetiske uttrykkene reflekterer Buddhas liv og hans lære. Vi har valgt å legge fokus på Buddha-statuen og stupaen, der disse er viktige og symboliserer mye. Først vil vi komme til å snakke kort om Buddhas liv, sentrale trekk i læren, deretter Buddha-statuen og stupaen. Helt til slutt vil vi forsøke å svare på vår problemstilling. Grunnleggeren av buddhismen er Siddhartha Gautama. Han ble født i Nepal i ca. år 560 før vår tidsregning. Han ble født inn i arverekken som prins. Som liten fikk han 2 spådommer, der den ene var at han ville komme til å velge et liv som munk dersom han fikk øynene opp for lidelsene som finnes ute i verden. Dette gjorde at Buddha ble stengt inne på slottet. Etter hvert opplevde han en voldsom trang til et mindre overfladisk liv. Han valgte å forlate slottet og fikk 4 syn som endret livet hans. Etter 6 år med prøving, feiling og leting fikk Buddha sin oppvåkning og oppnådde full innsikt. Gjentatte ganger ble han møtt med skepsis til den nye tankegangen før han møtte 5 gamle munkevenner. Disse presenterte han de 4 edle sannhetene om lidelsen. Disse 5 følger Buddhas liv videre. Buddhas lære innebærer at mennesket selv har mulighet til frigjøring. Målet i buddhismen er å nå nirvana, altså bryte ut av samsara, som er den evige sirkelen av gjenfødsler. Buddha fant en praktisk løsning på hvordan man kan nå nirvana. Her står de 3 juvelene sentralt. Disse sier: jeg tar tilflukt i Buddha, jeg tar tilflukt i Dharma, og jeg tar tilflukt i Sangha. Buddha som i veien mot målet og oppvåkningen, Dharma som står for hans lære, og til slutt Sangha som står for fellesskapet av nonner og munker. Buddhas lære viser oss hvilken vei menneskene kan gå for å nå ekte og varig lykke. Denne innebærer de 4 edle sannhetene og den 8-delte vei. Sannheten om lidelse innebærer at alt er lidelse fordi alt er forgjengelig, at begjæret er lidelsens opprinnelse, at nirvana er lidelsens oppgjør, og at lidelsen opphører gjennom den 8-delte veien. Det grunnleggende med buddhistisk virkelighetsoppfatning er at livet er i konstant forandring. Det sykliske tidsbegrepet gir en evig prosess der man skapes, vokser og forsvinner. Problemet ligger i hvordan mennesker forholder seg til livet. Begjær, uvitenhet og hat er de 3 negative sinnsgiftene. Ved å svekke disse vil smerten opphøre. Da vil man nå nirvana, og mennesket er fritt. Den 8-delte veien er det man må følge for å nå nirvana. Denne er en kombinasjon av meditasjon, moral og visdom. Rett syn og rett innstilling er de 2 første delene, og disse handler om å utvikle kunnskap. Rett tale, rett handling og rett levevei er de 3 neste, og disse går ut på å følge de 5 levereglene. Å avstå fra å drepe, å stjele, å være utro, å lyve og å drikke alkohol. De 3 siste delene utgjør meditasjonsdelen. Dette er rett anstrengelse, rett oppmerksomhet og rett konsentrasjon. Buddha-statuen er et av de mest sentrale estetiske uttrykkene i buddhismen. Denne statuen finner sted i alle buddhisttempler, men det er også vanlig å ha henne hjemme. Statuen symboliserer Siddhartha Gautama, som la grunnlaget for buddhismen. Buddha er for mange en rollemodell om hvordan man skal finne sin egen vei til opplysning. Det finnes mange statuer av Buddha som har ulike uttrykk, men det er flere faste kjennetegn som går igjen i alle. Det er for eksempel forskjellige statuer i de forskjellige buddhistiske landene. Buddha-statuen i seg selv er et symbol på filosofien om perfeksjon. Hvordan man kommer ut av lidelsen og den evige gjenfølelsen, altså gjennom de 4 edle sannhetene og den 8-delte vei. Betydningen til statuen kan man se ut ifra hva slags holdning Buddha har og hvilke håndbevegelser han viser. Hver positur symboliserer en viktig livshendelse knyttet til Buddha. Det finnes over 100 positurer som illustrerer livet hans. De forskjellige håndbevegelsene sier noe om hva han gjør, om han underviser, mediterer eller velsigner. Vanligvis sitter Buddha i en lotusstilling på en trone av lotusblader, og han er kledd i en enkel munkedrakt der den ene skulderen er bar. I tillegg er øynene hans alltid halvåpne, som symboliserer at han ser innover, men at han samtidig er til stede ute i verden. Buddha har alltid en hårtopp som gir uttrykk for opplysning og kongeverdighet. Det er særlig en bevegelse med hendene der han peker høyre hånd mot bakken,
som symboliserer da han satt og mediterte under et tre i Gaya i India. Dette var en viktig hendelse i Buddhas liv, der han oppnådde full innsikt. Lotusblomsten Buddha sitter på er et spesielt symbol i buddhismen, der den symboliserer Buddhas oppvåkning, men også Buddhas renhet og skjønnhet. Det at lotusblomsten vokser opp i gjørme er et uttrykk for gjenfødselens hjul, samsara, som alle er bundet til. Selve lotusstilken symboliserer Buddhas lære, som renser sinnet og løfter det. Den utsprungne blomsten uttrykker selve oppvåkningen og veien ut av lidelsen, som Siddhartha Gautama opplevde. Buddha-statuene kan både smile og le. Dette symboliserer kvaliteter som nåde, balanse, medfølelse, visdom, besluttsomhet og mot. Statuen finnes i 4 stillinger: sittende, som er den mest vanlige, stående, gående og liggende. De 3 første illustrerer daglige gjøremål, mens den liggende Buddha illustrerer da Buddha oppnådde nirvana og fant veien ut av samsara, de evige gjenfødsler. Stupaen har blitt et av de mest kjente buddhistiske symbolene. Etter Buddhas død ble livet hans kremert, og restene ble fordelt på ulike gravhauger. Dette er det vi i dag kaller stupa. Opprinnelig ble de altså satt opp i Asia over tusener av år som gravmonumenter, og i ettertid har det blitt bygd flere stupaer rundt om i verden. Kun et fåtall av disse har relikvier etter Buddha. De andre inneholder enten relikvier etter erkjente mestere fra buddhismen eller hellige tekster. I sin enkleste form var stupaen en skjegleformet jordhaug omgitt av et gjerde, men i senere tid har disse blitt betydelig modernisert. Nå er de dekket av hvit sten og dekorert med blant annet reliefer og buddha-statuer. Det finnes en rekke ulike utforminger av stupaen i de ulike buddhistiske kulturene. Felles for alle er den firkantede plattformen, halvkulen og spiret. De ulike midtdelene viser til hva de ulike stupaene symboliserer. Den aller mest kjente er erkjennelsesstupaen. Stupaen har blant mange stor tiltrekningskraft, og det å lære mer om symbolikken er svært populært. Folk som tilber de, har deltatt i byggeprosessen eller bor i nærheten, hevder at de opplever fred, medgang og glede. Stupaen er også et symbol på de 3 juvelene. Den symboliserer de praktiserendes fellesskap, sangha, samtidig som den er et symbol for Buddha og hans lære, dharma. Stupaene er en del av arven man har etter Buddha. Formålet og tanken er at de knytter den indre erfaringsverden sammen med den ytre fysiske verden. Selv om ikke Buddhas kroppsdeler er å finne i alle stupaene, er tanken om at Buddhas kraft og hans vesen er til stede utrolig sentral. De er unike symboler for opplysningens verden, Buddhas liv, kropp og sinn. De skal gjenspeile den fullstendige analysen av sinnet. Buddhas oppvåkning, det at alle spor av uklarhet og hindringer forsvant. Den representerer dermed hovedessensen og målet i buddhisme, nemlig den fulle erkjennelse og full oppvåkning. De ulike delene av stupaen representerer ulike ting. Den firkantede plattformen symboliserer jorda med de 4 himmelretningene. Halvkulen symboliserer universets opphav og forestillingen om et kosmisk egg. Spiret på toppen representerer kanskje det aller viktigste i buddhismen, nemlig nirvana. Den viser veien fra det jordiske til det himmelske, og symboliserer også dermed både frigjøring og oppvåkningen. Både stupaen og buddha-statuen har ulike sider ved seg som symboliserer selve utgangspunktet for buddhismen. Den fulle erkjennelse, Buddhas oppvåkning og hans lære. I tillegg har de 2 ulike uttrykkene deler som symboliserer sentrale trekk knyttet til Buddhas liv. Dette gjelder blant annet buddha-statuens stillinger og håndbevegelser som viser til hva Buddha har utrettet. Stupaen på sin side er et viktig symbol på at Buddha er til stede. At hans kraft, kropp og sinn fremdeles er her, selv om han har oppnådd nirvana. Dette kommer også fram i buddha-statuen og gjennom Buddhas halvåpne øyne, som illustrerer at han ser innover samtidig som han er til stede i den fysiske verden. På denne måten blir både stupaen og statuen noe som binder sammen analysen av sinnet og den ytre verden.